når det kommer til integrasjon mellom de tre programmene, så har jeg blant annet i kortvideoen vist hvordan man får Excel-tabeller inn i Word, og hvordan man foretar en sånn generell masseutsendelse ved hjelp av en database. Men vi skal se litt på mer som går an å gjøre. Vi kan for eksempel eksportere en tabell til et regneark, eksportere med formatering og åpne filer etter eksport. Og da vil den tabellen jeg har eksportert nå se sånn ut på tabellstudieplan. Det går også an å eksportere til en PDF, så hvis jeg markerer tabelleksamen. Trykker på PDF, nå har jeg en som heter tabelleksamen, men vi erstatter bare den. Og hvis jeg da åpner den, så ser den sånn ut. Så da vet vi hvordan vi eksporterer både til PDF og til Excel. Og når det kommer til den masseutsendelsen, så visste jeg hvordan man gjorde det fra Word. Men det går også an å gjøre det herifra. Så hvis jeg nå for eksempel markerer spørring F fra øving 5, som da var den som viste all informasjon med eksamensresultat per student og sånn, og så videre. Så kan jeg flette med Word, lage nytt dokument. Sånn her. Og da er det lagt inn som mottakerliste her. Og det så er nå at vi kan for eksempel filtrere det på den som har tatt matthundre. Så kan vi sette inn et adresseområde. Hvis vi forhåndsvis så ser vi at den blir med. Vi kan også sette inn skrive en tekst. Du fikk karakteren, og så setter vi inn resultat. Så i faget emnekode og emnenavn. Og hvis vi da forhåndsvis står det du fikk karakteren B i faget matte 100, og neste person fikk karakteren F. Og så er noe dere kan få bruk på eksamen, det er tekst som endrer seg etter visse kriterier. Så inn på regler så har vi hvis, så eller ellers. Så hvis resultat er lik F. Dette så hvis det er F, så er det stryk. Hvis ikke, så står det faget er bestått. Da ser vi det at han som har B, han har fått at faget er bestått. Mens han som har fått F, så står det at dette tilsvarer stryk. Så det er litt av de forskjellige mulighetene de har når de legger inn liste. Altså det er ikke nødvendigvis bare mottakerliste. De kan ha satt inn for eksempel eksamen ble gjennomført, og så dato. Og vil det stått og så studiepoeng.
også se på flere fag på spørsmål eller ja, for nå skriver jeg endelig navn og kjenner kode, sånn. Da ser vi at vi får flere resultater inn her. Da får vi både oppbøk 105 og matte. Det går også annet, og hvis vi skal lage en sånn masseutsegnelse, så kan vi også skrive en liste selv. Hvis de ikke har en liste å laste inn fra et annet sted, for eksempel. Da velger vi hvilket felt som skal være med. Men vi er for eksempel på eksamen, så vil det jo stort sett bli fra Access, og da bruker vi eksisterende liste. Og velger da det Access-dokumentet sånn som nå for eksempel den obligatoriske øving 5. Og så velger vi den spørringen eller den tabellen som man skal lage det brevet ut fra.